Hei og velkommen til Skutvik på 68 grader nord. Mitt navn Jørn Oksnes, og dette livet i nord. På grunn av tekniske problemer med dagens første klipp, så var jeg nødt til å legge en voiceover på der. Men til vloggen, sånn som den faktisk verska og ble tatt opp. Mens jeg sitter her og redigerer så vanlig, så driver Anne på med noe på kjøkkenet, som også er relativt vanlig. Klokka er nå 11.45, har enda en god del redigering igjen, og Anne har et eller annet som lukter steikernes godt på gang på kjøkkenet. Så jeg skal ta og gå og se hva i all verden det er hun holder på med nå. Jeg er i hvert fall veldig spent på hva det er for noe. Jeg hadde en viss mistanke om at det var der. Og hvis du lurer på hva det er for noe, la oss filme det. Det er et vaffeljern. Så det er vel nærtliggende som tror at det er vaffel på horisonten. Ja, du uttrykte jo i går at du trodde det var vaffel du hadde hatt på også. Ja, altså det var en teori i hvert fall. Ja. Så i dag skal vi teste nystekt vaffel med å ha på. Det kan bli stekende spennende, og ikke minst stekende godt hvis alt du bare er klar for. Ja. Så, men da, hvor har du noen tidsestimat på det her? Timestid. Ja, ok, men da har jeg... Du vet nå, vafler. Ja, 11.45 til 1.45 da. Så da er det 12.45, mener jeg selvfølgelig. Da bør jeg begynne å bli ferdig med redigering også, så det passer egentlig ganske godt. Ja, altså, ikke helt sikker om det er en time eller så det tar, men det tar god tid å ta stek vafler. Jo takk, det vet. Og hele den tiden så driver det på luktene forferdelig godt. Mm-hmm. Så egentlig så skulle du jo blitt spennet ut og blitt gjort det her. Du får bygge meg et kjøkken ute. Ja, vi har jo vært inne på tanken. Et kjøkkenstue. Det er vel et fremtidig prosjekt at vi skal bygge et kjøkken ute, men da for grilling og sånt. Ja. Men det kan jo egentlig kan legge 230 våter opp. Men da skal Anne få lov til å holde på med vaffelen sine i fred, og så skal jeg få lov til å gå og sette meg og redigere i fred. Anne er akkurat ferdig med frokost-lunsj, men før jeg tar og fokuserer på det, så skal jeg ta og gi en liten illustrasjon til den tåka, eller skodja, som jeg pratet om i går. Det hører til de utrolig sjeldenheter at det faktisk er så mye skodja at vi ikke ser stortua her borte, eller lundøya i stegen da. Men det hender av og til, og en gang når jeg var veldig liten, så var det faktisk talt så mye skodja at... Når jeg sto i garasjeporten der, så kunne jeg ikke se huset som jeg står i nå. Så da kan vi trygt si at det var skikkelig mye skodje. Men nå over til frokost, skråstrek, lunsj. Anne prøver å forhandle med en ratata. Og ikke minst forklare han hvorfor han ikke kan ligge i den stolen akkurat fra øyeblikket. Men mens hun gjør det, så ser vi her at vi har vaffel, ha på syltetøy, sukker og ølletrange smør. Jeg skal komme tilbake med en oppdatering på hvordan ha-på-prosjektet går. Men først så skal vi ta og ete oss, jeg holder på å si god mat. Men kanskje jeg egentlig bare skal starte med ha-på-en først, for at min erfaring er det at når jeg et vaffel, da eter jeg for mye vaffel. Så nå er vi alle sammen spent. Ja, jeg har i hvert fall fått klinet utover litt grann hamarpålegg her, og skal prøve det. Men så kom du på en ting at kanskje det er på dagsgamle at du prøvde. Ja. Restvaffel. Men du skal ikke se bort ifra at det blir mulighet til å prøve det også. Så nå er vi spent. Er det bedre på vafler enn det er på brød? Jeg vil tippe sånn på sånn er godt. Smaksmessig sett er det absolutt mye bedre, ja. Men jeg er fortsatt i tvil på en måte. Det er denne komboen jeg har prøvd. Det kan hende at 1988 er så lang tid siden at jeg rett og slett har glemt det. Du tror, lille pus, du får fortsatt ikke noe. Nei. Ta han har så lyst på å ha på. Selvsagt har han det. Men skåringsmessig sett på den, ja. Den kan få 4. Så jeg tror det er et poeng høyere enn skåren i går på brød. Så ja, litt bedre. Ja, for å se hvordan det blir på kalde vafler da. Men det blir neppe for i morgen og eller i kveld. Klokka er blitt 14.20, og vi skal faktisk ta til å gjøre noe som vi ikke har gjort på veldig, veldig, veldig lenge. Helt i begynnelsen av vloggen så gjorde vi det så å si daglig, men så ble vi for avansert, eller tingen ble for lite komplisert, skråstrekk tungt for oss. Så vi kutta ut og eskalerte til et annet område nede på Nes. Det vi skal gjøre er å gå en snart ned på målen og se i været, sånn som vi brukte å gjøre. Så tenkte jeg kanskje at vi tar noe med kamera, filmer, kan jeg at det skjer noe. Da er vi kommet oss ut og er trøinga. Og jeg kan med en gang si at det er to ting som forandrer seg sist vi gikk denne veien her. Den ene tingen er det at det er stekende så mye varmere,
Det andre ting er at det var stekende mye mer sol nå. Jo da, det stemmer nok det. Men vi skal se om vi ikke klarer å klære oss nedover uansett. En ting er i hvert fall helt sikkert her, er stekende mye mindre snø og is nå enn det var sist. Jeg tror ikke det var så veldig mye snø og is sist vi gikk her. Ja, det var litt grann når vi var oppe på bakken, så vi kommer gjennom svingen som er der borte. Men til isen og snøen sitt forsvar, så var det vel her i februar, mars, noe sånt. Vi gikk sist, så det begynner å bli en stund siden. Og nå er vi jo i august, slutten av august til og med. Med et knakende fint sommervær. 21 plussgrader, det er jo jaggu tute mye noe å kimse. Vi er kommet oss nedover og står på Hugo Hågen og ser utover Øksnesundet. Her er litt grann i ving, men bortsett fra det, så er det fantastisk fint her nede. Lundøya ligger der inne bestandelig, så lenge jeg kan huske i hvert fall. Og vinden står på ifra omtrent i den samme retningen som den bruker å stå på. I hvert fall som jeg klarer å huske. Det vi skal ta gjøre nå er å gå ned, for det eneste jeg kan si om vinden nå er at den er atskillig mye varmere enn det den var her tidligere i vinter. Så vi skal nyte turen ned på moloen. Men nå er det så å si klart for å gå ned på selve moloen. Vi går forbi Skutvik Båtforening sitt slipskur, og kan jo bare minne som alle de gongene vi kjørte ned i øynene her, ikke minst rygget ned i øynene her, for således å sette båten på skyen. Ja, da var det sommer og fin vær. Nå derimot, så er det høst og fin vær. Da er velle nede på moloen, så får du litt vind. Ja, endelig litt bris. Ja, den var faktisk veldig god. Ja, det er en veldig varm og god vind ute nå. Ja. Så, og da trengtes først ikke vær, det var varmt her i sola. Det var veldig varmt i dag. Ja, det var det. Det er ikke helt hvordan vi skal overleve sånne temperaturer. Åh, nei. Det her er noe helt annet enn det vi er vant med. Naha. Så det spørs om vi kommer oss hjem. Ser ut som det er to stykker som er på tur inn her i hver sin båt. Så hvor de kommer ifra, det vet jeg. De kommer her fra borti Oksøya og har kurs. Du har kurs rett imot Skutvik. Nå skal vi bare ta og sette her og nyte sommerværet litt til, før vi snur og trør hjemover igjen. Her var fantastisk behagelig med den brisen som var, og det trengtes, for det ble skikkelig varmt her. 21 grader, vi er virkelig ikke skatt på dette, og spesielt ikke når det er 100% vindstille. Så, hjelpes med. En annen ting jeg kan meddele er at vi skal selvsagt også ta litt b-roll footage. Så vi har en stående her, og den tar ca. 10 minutter å få gjort der. Og så blir det vel antageligvis en 10-15 minutter på tur hjemover også, men det tror jeg ikke inkluderer i vloggen. Og rett atom og Anne og bakover her, så er det eisen her. Og opp igjennom der er det jeg skal klatre og hive noen chiliplanter på skyene hvis at de ikke er sterke nok. Så forhåpentligvis for min del, så er de sterke nok. Sånn, da var vi kommet oss ned hit, eller ned, vi kommet oss bortover hit i hvert fall. Og bra var det. Bra var det, for at jeg vet ikke, klager jeg mye på været? Nja, en del, men jeg forbeholder med den retten som både millennial og ikke minst nordlending. For det eneste vi prater om er været. Hvis vi ikke prater om været, så klager vi på været. For været er veldig viktig for oss. Her i verden er vårt. Jeg skal ta snu kamera. Skal jeg vise noe vanvittig fint. Ikke bare sola som glinser over her, en båt som sklir forbi med Lundøya i bakgrunnen. Neida, det var egentlig ikke det jeg skulle filme. Det som jeg derimot skulle prøve å filme, og jeg sier prøve å filme, er den skodja som ligger innover hele fjorden her. Det var litt spesiell. Jeg tror det er noe remnens ifra det som vi så her i går kveld og litt tidligere i dag. Klokka er blitt 16.00, og vi er akkurat kommet oss inn på innkjørselen her. Nå skal det bli godt å komme seg inn, og i kylla, helt på seg. Vi er kommet oss inn og fått klimatisert oss litt her. Og det var i det øyeblikket da at jeg innså at noe har skjedd i vinduet. Den ene chilien her har begynt å bli rød. Aha! Så vi begynner å få røde chilier. Jeg vet ikke om det er bra, du får det jo grønn også, slutt å fokusere på den tingen, der skal du fokusere, ja. Jeg vet ikke om det er bra eller dårlig, men for at du får jo grønn også, så hvor så den rotna vel? Det er det som er. Jeg gleder meg i hvert fall forferdelig å smake på chilien. Enda så skal det jo vokse litt større da, men det begynner å komme seg. Og med tanke på at det ikke er så stekende lenge siden vi plantet de, eller ånden plantet de da, så er det ganske imponerende å tenke på de
pittesmå frøene som ble plantet, og som nå snart er store svære chilier med gigantiske store planter. Og de er virkelig store. I det grønne hjørnet vårt her med vinduet, så begynner det å bli skikkelig ruvende. Klokka er nå blitt 16.30, og det begynner å bli på tide å finne ut hva vi skal ha til mat. Vi vet hva vi skal ha til mat, og ingen av oss ser frem til det. For det at det er egentlig noe som har kjøpt inn for grilling og alt mulig sånt. Ja, teknisk sett så kunne vi nok ha klart å knøvle oss ut og grille i dag, men det er bare det at det er alt for varmt. Det er rett og slett ikke hvor kjønn å være ute, det er sol. Altså, det er vær. Neida. Det er ikke riktig så ille. Ja, vi kunne teknisk sett gått ned på Studio 9, vil jeg tippe. For det er såpass nært at å kjøre dit og komme seg dit er en mulighet. Men så var det å gidde det. Og så var det å ha tid til det og alt mulig sånt. I morgen vet jeg at vi får en relativt rar dag. Så Frans Posten klarer å levere det de skal levere. Men det er ikke den sorg. Så vi trenger å planlegge litt for morgendagen også, og sånne ting tar tid. En annen ting er selvfølgelig at det er lyn og torden i eminent nærhet. 12,4 mil unna. 10 over 7? Ja. Ja, trenger du å si noe mer? Nei. Vi er litt forsanket. Tror jeg fikk ikke. Vi må plages. Det slår ikke feil. Men 10 over 7, vi skulle et for en time og 10 minutter siden. Mm-hmm. Men jeg sa vel i sted at det vi skal et er grillmat. Mm-hmm. Så det vil si at jeg vet hva det er for noe. Men jeg kan jo alltid komme diltene og sette det inn på kjøkkenet når du har begynt å få AC-styrt ting der. Jeg kan selvfølgelig si så mye at det er absolutt ingenting å være entusiastisk på. Eller er det det? Nei, det kan jo rå. Det er virkelig ikke noe jeg er entusiastisk for i det hele tatt. Nei, jeg har, ja. Det er Gilde sine grillpølse. Så mens Anne tar og fikser de pølsen og steik de, så skal jeg ta og gjøre nøyaktig som hun sa. Gå trekk for gardinene, og ikke minst finne en film. Eller, hun sa vel CSI. Men jeg går ut ifra at jeg har kunstnerisk frihet til å kunne velge en film der som jeg finner en som er bra nok til å si. Ja da, den kan vi se. Vi får se hva som skjer. Vi kom frem til at The Mask passer relativt bra her. Den er på 1 time og 41 minutter, rundt den etter 1,5 time, så passer det bedre. Fra 1997 så fremst ikke noe annet pop-up på skjermen, og den er til og med i HD. Jeg var ikke klar over at de hadde HD på den tiden. Og når jeg sier de, så mener jeg selvfølgelig vi. Jeg var der jo på slutten av 90-tallet. Men CC står for closed caption, eller subtitles, eller tekst, om du vil. The Mask på TV-en, og på bordet noen pølse, 8 for å være spesifikk, og litt anretning. Han har sett sånn der, men du har drept å juksa med pølsen dine. Ja, jeg prøvde å skjule smaken av grillpølse så godt jeg kan, så jeg hadde litt grann Thousand Island i botten. Du mener 1000 øyer? Ja, jeg vurderte å gå og hente sriracha også. En tabasco? Det er for tynt flyt, en sriracha, det er mer sånn ketchup. Nei, ja, men du kan ha det på sånn at flyt, altså, tabasco har flytt inn i pølsebrøden. Det brukte jeg ha før i tiden. Altså, så er det helt grute godt, det. Altså, det blir jo spicy pølse, så det er godt. Jeg må prøve en gang. Jep. Jeg gidder ikke prøve det nå. Nei, men det er jo greit nok. Men da ser vi film, og så timelapsen står på og full bakke. Og så kommer vi tilbake med en statusoppdatering sånn etter hvert. Det høres bra ut. Dette er selvsagt også en annen grunn til at man ikke går ned på Studio 9 mer enn høyst nødvendig og kun i fullt dagslys. For her ble det vind og regn, torden og det halvlyna og noe helt vanvettig det siste. Så jeg tenkte jeg skulle bare ta og gi en aldri lite veroppdatering på. Yes, dette er det vi sliter med. Det går ikke an å planlegge noen verdens ting her omkring.
Det blir jo. Men heldigvis hadde vi vett nok til å holde oss inne. Ikke for at det var grunnen til at vi ikke gikk med på Studio 9. Men hadde vi gjort det, så hadde vi kommet til å være der nå, når at været er sånn som det er nå. Og jeg vil kippe meg opp pestmål for å komme noe sent. Så sånn sett så er vi relativt fornøyde med at vi valgte å steke pulsen inne i stedet for å gå ned på Studio 9. Klokka er blitt 23.20. Vi burde nok antagelig så holdt oss til kun en episode med CSI, men vi så to. Vi prøver å bli ferdig med CSI, en gang for alle. Ja, så må vi begynne med CSI. New York. Vi er ferdig med Las Vegas, og nå skal vi gjøre oss ferdig med Miami, og så er det New York. Oi, og så er det en annen som heter Cyber. Men jeg vet ikke om vi noensinne blir ferdig med den. Uansett, er på Skutvik en bizarr plass. En bizarr plass for det at vi hadde et hingsides lyn- og tordenvær, så jeg tar og gjør sånn med kamera, og så inserte jeg et bilde. Så ser vi at vi hadde veldig mye lyn som gikk rett vest for oss, og nordover. Det begynte med Bodø der, og beveget seg sakte, men sikkert opp igjen over Svolvær og utover mot Andøya der i området, og det er jo greit. Grunnen til at Skutvik er en veldig bizarr plass, for at her går strømmen hvis man slår gresset for kraftig, eller noe sånt. Mens når 90% av salten er fri for strøm, da har vi strømmen på Skutvik. Jeg er ikke sikker med oppe i Ulvsvåg og Innhavet og de plassene, men her på Skutvik så hadde vi strøm, selv om at så å si hele salten var fri for strøm, på grunn av alt det lydet. Men med denne dagen vel og godt unngjort, så er det faktisk alt bare for meg å si det at i morgen så fremst posten klarer å gjøre sitt, så blir det en relativt komplisert dag. Som jeg både ser frem til og ikke ser frem til. Men det er noe for i morgen. Når du også vet hva det er for noe, følg meg i morgen også. Men med alt det unngjort, så sier jeg bare godnatt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.